Jeg tenkte vi skulle se på kokesettet mitt. Bare for å se hva jeg bruker når jeg må ute på tur. Det er knallvær i dag. Jeg sitter ute, så jeg håper ikke støyen rundt ødelegger for mye, men det får vi prøve. Det her er da mitt kokesett som jeg bruker. Jeg har brukt ganske lang tid på å komme fram til den kombinasjonen. Som jeg har blitt veldig glad i. Så, men bli med, så skal jeg vise deg hva jeg har oppi. Det veier ikke så mye. Jeg har valgt til slutt å bruke titan i mitt kokesett. Det følger en sånn oppvaringspose. Myk blir ofte våt, da, så den er, men den er fin å ha, så den er med. Jeg har en sånn cozy som jeg har laget selv. Jeg har også med lokk, men det bruker jeg ikke til vanlig. Så det er den som går til denne titankjelen. Som er en, nå er den så møkkete så du ser ikke logoen lenger, men det er en Lars Monsen 750 ml titan. Veldig fornøyd med den størrelsen. Lokk. Og så har den måleenhet på siden, så det er mulig å se hvor mye vann den har. Så den er jeg veldig fornøyd med. De blir ofte sånn sota utenpå. Et tips er å legge dem i bålet en stund, og da blir de rene og pene. Så får de sånn blå, fin farge. 750, det er hovedkjelen min. Fra Monsen, og så har jeg fått en ny. Her er også en cozy som jeg har laget. Her er kaffekopp. Det er en Snønix 400 ml. Veldig fornøyd med den. Snedig, liten, fin, passer til det meste. Også med lokk. Trangt lokk på den egentlig. Men det går seg vel til. Oppi kokesettet så har jeg alltid fyrstikker. Og flint. Og en liten opptenningsbrikett. Sånn litt i nød. En fancy feast. Ovn, stove. Rødspritbrenner som jeg har laget selv. Av en fiskematboks. Sånn liten sånn. Du får den i butikken, koster nesten ingenting. Tomatpureboks med karbonfilt som jeg har lagt inn i. Så den er med. Og så har vi en vindskjerm som jeg har laget av en sånn grillform. Egentlig bare skjært ut en bit og så poka hull og da setter jeg den rundt. Så det er også oppi der. Men Snønix 400. Titan med lokk. Lars Monsen 750 titan med lokk. Det er det jeg bruker til vanlig. Jeg har vært igjennom utallige varianter, men dette er min go-to. Så hvis dere har noen kommentarer, eller fortell meg gjerne hva dere bruker i kommentarfeltet under. Kanskje det er noen tips og triks. Kjempebra! Kom dere ut, folkens. Vi ses. Hei!